Å, der er rumpa di, oi! Ser jeg skjoldet ditt på rumpa di også? Der er... Stemme da, der er... Der er... Der er. Midt opp i trynet mitt, ja! Ikke tenk på oss, vi bare tok av pengene deres. Jep. Jeg bare spiller litt mer piano for videre. Gjør det. Men den er dedikert til deg. Det er ikke den, det er bare gøy. Stem på at du sitter på da, what the fuck? Tenk å se på piano en gang for å skrive det. Så jeg kan stå her borte og spille piano, jeg har ikke noe problem med det. Jeg gabler en gang. Åh, ja, dette må feires! Så begynte piano å spille da. What the fuck? Woo! Woohoo! Ja, men da så. Oi, sorry. Ja, det var ikke noe bra her ned. You can always trust him. Always trust your gun. Jeg skal begynne å hoppe på hodet ditt, da. Fan, jeg var inne i menyen, jo. Hvorfor sa jeg? Åh, min penger. Nei. Nei. Vi deler, vi, Atle. Nei. Jo! Vi deler. Neste gang du drar på jobb, så skal jeg snike meg inn i huset sitt og overføre alle pengene til meg. Da fikk du de iridiumet nå. Nei. De deler vi. De deler vi. Hvor er det vi skal, egentlig? Jeg vet da, faen. Skal vi til dust igjen? Nå skal vi til dust. Det er dust. Fy faen, det oppdraget der har jo liksom vært tre oppdrag nå. Helvete. Dust! Herregud! Oh my gosh! Bam, bam, bam. Er det bare å følge med på kartet, så man kan kjøre og ikke? Ja, for da skal vi turne inn det oppdraget. Ja, men det kommer sikkert et eller annet nytt et. Ja. Helt til de der er ferdig å stås med hverandre. Bam! Åh, jævla sladd. Åh, jævlig! Hva er det du driver med? Du hadde jævlig lyst til å komme deg opp dit. Åh, jævlig! Åh, jævlig! Vi må det. Jeg har dreist med den sladeknappen. Oi! Hva faen er det du driver med? Det er den kanten her! Der, ja. Å, herregud! Åh! Du kommer til å glitche spillet på måten du holder på. Herregud. Er vi ferdige? Det ser ut til det. Nei. Nei, nå er vi plutselig på hovedoppdraget nå. Da må vi ta den her da.
Vet du, så er det et utropstegn borti der, da. Ja, for det er sikkert oppdraget han har. Ja. Faen, nei, kan vi ikke kjøre ned her? Men det der arena-greiene, kan vi bare ta opp det igjen når vi føler for det, liksom? Sikkert. Skal jeg se hva det står på levelet nå, da? Det står 20, da. Eller nei, jeg vet ikke. Det kan hende vi begynner på nytt. Ja. Må vi sikkert tilbake dit igjen. Bare vente og se. Ja, da. Ja da! Ja! Nei, oi, vi skulle ta han, ja. Nei! Oi, oi. Wow. Steve! Steve! Heyo! Heyo! Oh, yeah. Jordan sent some hit to track my boy Peter to our cash stash. Se her da. And they murdered him like an animal. Wow. Never hurt a soul, he didn't. There's only one thing. Skal jeg ta års da? Burn it. Arrive at night er pluss. Ja, men faen, jeg gikk sitte med. Do it after sundown. I want to see their flaming homes burning against the midnight sky. Ha-dunk. Ha-dunk-a-dunk. Ha-dunk-a-dunk. Get you on that ba-dunk-a-dunk. Ba-dunk-a-dunk. Nei, feil knapp. Aaaaaah! Hva knapp er det jeg trykte på? Oi, what? Ja, du skrev hei da i chatten. Sitter du fast nå, eller? Vet du hva faen er vi skal nå? Nei, ja. For faen, jeg sitter fast med to sånne små metallstenger her. Jeg kan liksom bare borte og teleportere bilen, men det er det her. Det vet du. Det vet du. Bow, bow. Wow! You go to war, you play to win. That means being willing to do what the other side won't. If that means burning people in their homes while they sleep, so be it. Fire weapon, så jeg har vel et fire weapon. Det der, ja. Wow! Åh, wow, wow! What the hell is going on out there? Ikke gjør det da! De er barn! It's killing time! Jævla, han skal ha. Ah, det brenner av bilen! Ah! Get back to Steve! Åh, den bilen var skadet nå! Ja. Ja. Wow. Det har blitt jævlig glad å kjøre bil. Å, helvete. Så stille da! Der ja.
Stevie! Nei, jeg skal ikke gjennom der! Nei, jeg åpner meny! Hør akkurat det samme, jeg. Er det ikke du er til familie nå? Damn. Yeah. Skal jeg starte et drikkespill, vet du? Du sett på den serien der, så drikker hver gang du sier yeah. Yeah. Jeg har så jævlig mye våpen, jeg må legge mer våpen i velvet når jeg får sjans, ass. Det er så jævlig mye. Yeah. Ja. Mhm. Det er neste Three Horns Devad. Nei, men det er en borti her, herregud. Ja, så du kan, hente, ja. Stemmer. Vi må snart være ferdig nå. Hvor da? Hvor er det milkshake? Og det er tilbake til byen da, som vi sagt, hvordan sprengte det helst ikke. Ja. Ingen som kjenner oss igjen. Nei, det er ikke inn her. Åh! Satan. Bang bang. Herregud, da må vi til Sanctuary da. Ja! Hæ? Ja, det er greit. Yeah. Yeah. Hva er det du sa for noe? Jeg skulle hilse fra Tom. Hilse fra Tom? Thomas. Åh, ja. Se faren din her. Hva er det med din? Hva er det til? Nei! Der er, ok, bra. Jævlig. Men det er det som er dritt på brua, vet du. Du kjører, altså hvis du treffer de der lille kantene der, så plutselig spinner du bare til helsike rundt. Hva fader er vi skal nå da? Skal vi gjennom en portal igjen, eller? Ja, for vi må egentlig til Sanctuary, for de gjør det greiene, men da kan vi bare ta han så lenge da. Ja. Så kan vi ta Sanctuary etterpå, når vi har levert alle greiene. Yeah, boy! Ja! Yeah! Yeah! Fikser det der greiene her, jeg kommer snart! Lykke til! Fajakan allerede! Bum bum! Da kan jeg sjekke om... lyden er grei! Skal vi se! Jævlig mye vi har tatt opp nå, ass. Det er sykt bra, da. Get back to Steve. Åh, det ville jeg var skadet nå. Ja. Tror det er bra. I think it's good. Why loot the dead when you can buy from me? Det var ikke noen bra våpen her, da. Jeg har så mye shit! Ok, hva fader er det vi gjør nå? Ok, Three Horns Divide. Er vi der nå? Det er jo, vet du.
defeat Bull. Hvem faen er Bull, da? Opp her, hvertfall. Beware. Ok. Jeg tror vi skal vente på Atle på den.